Jeg sitter ikke i rettinger. Rattlese på en morgen. Og klokken 3:06. Så rattlese jeg til halv 9. Nei, halv 8. Jeg har skiftet arbeid nu, så at jeg kan ikke arbeide. Jeg kan ikke være søyten til arbeid, så jeg må til arbeid klokken 8. Og så til ja. Så jeg får faktisk fyrr opp, ofte opp klokken 4:15. Og så det trøyter nu for tøyna. Men så kommer man hjem, så får man sånn en slank på en tøyme eller 2, og så vaknar man, og så får man i gang at gjøre rettingene en kvalt. Ja. Og så vi ikke orske og søgnast når jeg gjørst innslø. Så nu det lukka som enda spørsmålene for bøyblene litt nå. Og sånn tar jeg også om det, altså, det ikke nøy til meg at gjøre innslø alle til samlet tøyene. Jeg kan ikke pressa meg til det heller. Og det har vi slett ikke gjort, at disse årene. Jeg har haft iveskått til det, og til å bo i min anda, og til å være kall. Det skilder øyne hver som hever kall. Og det sånn her, i ødelen andalen arbeid, at du gjør det som du hever, og i andan, fra gode, ta i det første. Annars du avløyen. Og det også noe som jeg kjenner på, nå tar jeg sitte her, og arbeid her. Jeg må køyre til her diktafonene fra, og hengene av lampen her, og tåsa bare med du arbeider. Så kan du gjøre det til et YouTube-video og lage det ut. Og det alltid vært sånn at han som lustar, han lustar. At han som ikke vil, jeg fer vekk der. Fer vekk der. Og jeg ser at disse årene, helt fra til jeg begynner, at det en tryggvur stapur og på en 120 til 130 folk som fyllt vi. Men hva det og det jo ikke annars fyrre. Det krekker så vel for mer, det eneste veit. Og det skulle de slippe gjøre. Ja. Det skulle de slippe gjøre. Det er sikkert nek som interesserer i, men som ikke vil være kjent vi med til aller fjerd. Det har vært det sørste, det yngste. Det gjør det. Det også det sørste, jeg yngste meg til at jeg finner ikke det nær namen av meg hvis det ikke gavn. Et la. Hvis det bare forviten, jeg lett oss være forviten. Kanskje det også til at det ikke hverstags koster at en bøybel kommer ut av føreskolen. Det kommer midt i sørste og alt. Hva det sånn tredje som kommer ut av føreskolen? Det det altså. Og hun langt å komme ut. Hun kom ut i februar måned, 21. februar 2016. Teksteren lagde ut av heimasynene i mars måned 15. Og sendte til plantingar i mai-juni 15. Og det tok så 2 år en bøyblen ble prenta. Det det som Så det stendte 2015 årene, første utgave, men nå kom det før jeg og 16.
Hugen blev ju prenta i Amerika. Ja. I alltså ui til støvu, og det har vi vært ui siden 2016, at InDesign-dokumentene som har blivet løgt, de er løgtust. Teksten setter opp i InDesign. Og det var akkurat ta måned Bibelen var liu og skulle sendes til sted. Ja, det så det var i 15. Ja, det var det altså. Tog jeg at vi rattløs og vi spurte det begynner å planta nøy, og så ble vi rattløse 18 nå, at dokumentet var sendt, men kan ta i leis det. Og så rattet jeg bare leisa suger i PDF-en, som så gønte. Og så ble det flere 100 rattinger knapt. Leis ting, imes ting, tvåst mamma kom lukka som, ok, det har ikke prent enn, lett å lukka, hatta, brøyta hatta. Ja. Og så stod i man knapplen ut hui at Bibelen var en PDF-for, ikke et InDesign-dokument. Og teksten så rævlig sammansetter, han så rævlig, det så øyligt arbeid å seta teksten, for han sitter akkurat hver suja ganger opp, og hver bøg ender i rettens sted, og ungen, det kallas hårungar, det angastaden i overst av en spalto 8 år, eller bare en halv regla, angastaden i alle bøyblene. Altså typografisk hun perfekt. Altså fullständigt perfekt. Og det som så har vi gjort nu fylgjande til at jeg har åpna øyne suju i Illustrator og gømt sujuna som Illustrator dokument, og så har vi ratta bare i øyne reglo, bare bytt på 2 år, eller ratta lukka som helt spesifikt, her skal en ratting gjerast, og så gjør det øyelig omhyggelig. Og jeg halte faktisk at altså, at det tidser rævlig lengt tog, fra 16 inntil nu 22, og i 5 år har vi arbeidt, og vi gjør teksten atter, om 2-5 år. Ja, tog ikke tillsammans til EU som kan løte i. Og nu blir det 17 utgave klar. Og jeg har lagt Gamla testamentet ut flere tverrferier her som det har vært ta, men nu har vi vært jokken til tverrferier så igjen i øysene. Og ferdig nu atter jokken Gamla testamentet. Og ja. Og så det også en spurningur, skal man nu prenta atter ta med prentaren som prenta sørst, tykt han kvaliteten ikke så gavur. Eller skal man røyna at prentarna i gavun kvaliteten nu, eller hvordan burde man gjørst? Men det som jeg har fri for nu, at han har vært stiller og bi og tås av herren om det til ja, prentarna bæra tjabering precis hvis du vilja, tar lova meg øyna bibel til hvert hus og farjon, tog til ein båanar tjenesta til evangelisering, tog bøyder oss traktater ut, og til Guds år. Det vil si sunnare helt av farjon, fra Taurshavn og Soretter, alt havnen som og alt som sunnar for til, Sandøysen og Soløysen, få 17 utgave av Føresk King James i postkassan, etlo på han, og på postkassan, og på postkassan, og på postkassan, ja. Eller hvis det ikke passer her, så opp med horen, altså, opp med horene, og så kommer det ut, så stender det større patje her i en plastpåse,
Vi tvåim traktaten og hva det her står store blå krosser framan av. Så her var det østene finnes at her fra Sjura. Fra sånne her mannen her norre. Ja. Som har kalt om kyrkjene og prestene her. Ja, det kan ikke anna. Ikke atlar prestene, det har vi flere sagt. Ikke atlar, men kyrkjene som holdt og fularøyder. Gjev meg kraft. Gjev meg kraft. At det skal kunne være til skrumslet det blå vi er være, og at faktisk skal genge her ståle på det, og kalla seg vi henne navnet. At det skrumslet og kjensel. Det er kjensel, for det kan ikke sånn varje. Folka kyrkjan, ja. Vi sin sakramenton og sånn brøya båskapet, og skal fevne ødel og alt det her, tvattlig her. Gjemma kraft. Kyrkjan har slett ikke fevne ødel. Hun er ikke falsins ogn, hun er Jesus Kristi kyrkja. Hun er en sauna vår avtøymon frelstu. Til kyrkjan. Så han da kyrkjan, hon dumpar til det kommer til definisjonen av hva den kyrkja er. At det er ikke en kyrkja. Jo, at det er en kyrkja, men at det ikke er kyrkja Jesus Kristus. Og for jeg er slett kristne her. Hvis det er ene fra verden, så vet jeg, det er det ikke nå, til det ene stå høyt. Bispor livrar for sammøren, og vet ikke om sodomi er sindet ikke, og nekkerprester fyller ikke noen, og alt ganger at han noen. Alt ganger at han noen. Det øyneste jeg ser av bisp til vend til en svika profeter du erst. Og jeg har flere for lust, jeg har lust til at han og prester som boa en falskan båskap tar og svika profeter, og tog der forbanna Altså tar og forbanna Jeg pjør ikke forbanna der, det har vi så gjørst, men altså jeg ber dem bare til forbanning som der heva. Tar under forbanning. Biliam sier, hvordan kan jeg banna til som Herren signa? Ja, jeg vil bare si så av hinbækvinn, hvordan kan jeg signa til som forbanna? Det kan jeg slett ikke. Galater brev 8, 6-8. Fra 6. Jeg undrest av at det så kjøtt bortflutter fra hånden som kallar i tekken inn i nøye Krist, et øynen øren gledebåskapet. Sakramentalisma en annar gledebåskapet. At du frelstur og i badnadøp kommersjon og altarbore, utan at være endurfødder en annar gledebåskapet, det en forbannar gledebåskapet. Ta vart god at det som tar som boa sakramentene til frelso, og svikar profeter satans, kvart han øynast i øyn. Han nøren gledebåskapet, som ikke en annar, men det har vært sommer som avregva tikkun, og vil du spilt gledebåskap Kristus. Men til at vid, eller en ångel fra himne, præt ikke tikkun nekran annan gledebåskap enn han, som vid hava prætikat tikkun, han vere bannavur. Og en som søtt og avur, så sier en nu attur, nekran med avur, præt ikke tikkun nekran annan gledebåskap enn han til av tikkje vi, og som hei frelstor, som dør frelstor vi, ta sier han i 4:15. Vi kan lesa til at han har. Enn han til av tikkje vi, han vere bannavur. Bannavur mest kurst, han vere bannavur, han sitter tverrferir. Tar som prætik og en falskan gledebåskap, tar tvøyfalt forbannair av Guds åre.
Jeg var ikke frelstor av at sitte i kyrkju under linje og og alt mot lov og færa til alt der så sitte her heldur ikke av blå kamera og heldur ikke av få prestens hånd mot hødd eller neka som helst. Jeg ble frelstor ta i før og evangelisk møte hørte evangeliet boa av frelstor falske var kattlaur av Guds anda og valgte jo min hjerte å si ja og jotta i meg framfor vittnen. Jotta i meg framfor vittnen. Ta bløyv i frelstor. Åren til å være slett iver høvor ikke frelstor, at han har til å være i frelstor. Ja. 4:15. Herren framt brøvor, så kun gjør til gledebådskapen, kvann i prætika i tikkun, kvarjen til døsning av tidje vi, og i kvarjen til standa. Så du heter gledebådskapen. Som man tar seg her og fyrir når jeg Galaterbrevn 8. Hvis det kom nekkar og båd om en annan gledebådskap enn tantar og tidje vi og våre fester vi. Da skulle han være bannaver. Falkakirkjan boar og jøgnen sina Baals prestar og en annan gledebådskap under jekvane fryriksinjasen satans apparaten. Vi kvarjon tid øysene vera flester, tid halvt i minne hva til prætika i tikkun, utan så til det var tro til åndsjes. Vi kvarjon tid øysene vera flester. Ja. Halleluja. Vi frelst, og vi frelst utrunnig av Jesus, men vi skulle halda ut for å vinna til evig frelsena. Evnokta du Jesus, Vender du honom bætje og evnokter hans navn, evnokter trunn og han, så fast du ikke, så har du ikke arva frelsena. Så har du mist han, og du har frasagt der arven, frasagt der frelsena. Du har høgt av trænen. Nei, det må ikke gjøre. Halleluja. Så jeg sitter her og ja, så nu har vi arbeidt kvært og i 2 timmar morgon og 2,5 her kvöld. Og gjør så til rattingarna som jeg skriver nyer. Halleluja. Og jeg bakkar fra min kattle til færg aldrina gjera. Eller at evnokta King James-bibelen er færg aldrina gjera. Fyre næka som helst som misna heimen kan bjava mer. Jeg vente heimen rygg og vente mot annet til gods. Han hever vurst kalla meg til et arbeid her. Og jeg gjør det ikke for næka, jeg vinner næka i meg selv. Jeg har arbeidet nå på etter 14 år, og jeg har ikke vunnet mer. Ikke næka som helst. Ikke næka som helst. Og jeg helt at dette arbeid for å takke 8, mest alai 20 år. Men nu altså i mars måned i år. Jeg begynner i 8. mars i 8. Nu 8. mars i 22 har vi arbeidet på det her i 14 år. 14 år. Og jeg tar seg vidt han som tødde King James til norsk i 2008. Jeg skriver at det fram der ferier. Og hans arbeid tog 13 år. Jeg helt det var øyla lunge. Det har også jeg for aldri å kunne tenke så lenge tog. Og jeg tødde som Nye Testamentet på 8 år. Og Gamla Testamentet tødde på 3 år. Det vil si at tøyingararbeid tog 4 år. Men det var kvast og kantot og knorslut og stuft. Men så har det her så det til å få det å sita og få det å sinja og få det å flåa og få det å ljaua og få det å runka. Det det som særligane søgjane i 15. Det vil si at da jeg var liv i 15, da var jeg ekla traktor.
Och 15-16 gjorde jag, ta fick mina första färdtelefon och började ta att göra videoinslag. Och gjorde videoinslag alltså nästa kväll. Kvärt, ja, jag har gjort upp mot 600 videoinslag nu att rantne. De flesta var gjort 15, 16, 16 här loj. Men så tar ju Bibeln kom ja och 16. Och man så bort han ut i norra helt av färjan och man börjar brukte han östen till husmöten och till inslå och så till östen till att vi brukar Bibeln. Så höjer man och så markerar man eller man sätter mesh vi här som hon kanske tronsl avböter. Här tronsl hatta sitter så kommer man till versen att här hatta sett onkel ordel. Vad kan det göra vi att här? Kan göra vi hatta. Så när täcket att toy och så skalt Nya testamentet neggbrøyt tau ikkje til au at du kjennelighet, altså i behøver ikkje, du kjente vel atter, at det førskak King James, du høyre det, og du selger målshoppner, tar stadvek her, men hon sindur, polera, jeg vil si polera, og men ratthøyden ikke gingen på kompromiss av. Altså hon utrolig rødt imot King James, hon utrolig King James ut av føreskånd. Altså etter føreskånd King James, så da runker etter ui, så da brekker etter ui, så da fløyter etter ui. Det kan du si hva du vil, jeg lett ikke hva du helter. King James Bibelen Guds år, ikke bare av enskånd, men Guds år av gjørende. God hever just King James Bibelen. Hon ikke altså Guds år givet vi utblåstere. Det som God gav han vi utblåstere, men han har lov at varvøyta sønne års. Og det pjørs ikke være av fromvalen, det sier han ikke om. Og det er så sannelig ikke from handlitene. Det er det så ikke. Så det skriftsteg som tåsar om uiblåster, det er ikke Timotheus. Og her skriver Paulus til Timotheus at han vil kjent denne høyla av skrifter fra bandsbøyene, som kunne gjøre han voisan til frelso. For 17 Timotheus 3:15 eller fra 14. Men halt tu fram og ta tingene som du har lært, og våren sannførder vitandi av hverjen du har lært deg, og fra badni av du har kjent dine høyla av skrifter, som fører for å gjøre til voisan til frelso, tjøknum trygg som av Kristi Jesus. Så sier han, all skrift given vi uiblåster av gode, og gagnlig til Guds læro, til urettasetting, til rattløying, til undervisning i ratthuset. Fyra Guds mæveren må være fullkommen, fullveis utgjørdur et adlun gaun verskun. Timotheus hei ikkje oppruna handrit, men han hei hina høyla og skrift. Han hei høyla og skriftenar. Hei kjent hina høyla og skrifter. Det vil si han hei og synagogen her som han boe, og kopi av Isaias bok, Jeremia bok, Mauselau, og så videre. Han hei kopier. Jesus og i Lukas 4, tar han fyrir inn i synagogene og les ur Jesaja bok. Da sier han Lukas 4 fra 16 og til å finne honom bok Isaias profets, og da han i åpna bøkene fann han steg her til å skrive, og så leser han vers 18 og 19 til siteringar.
Og han lät aftur bøkjuna og gav hana til tænaran og settes nyer. Og egin i ötlum tøymum som var i synagogene var fest av han. Og han byrja å sia vid teg, henda det dette skriftstegi oppfyllt fyrir øyrundikara. Du sagt ångastegi at Jesus rattar neka som helst tar han leser. Altså han citerar det, og til skriften. Skriften. Og han prøver seg at lese et opprunnet handrit for heva skriftene. Han setter ikke spurning ved neka. Det var hans år, han kunne ha rattat det. Han kunne ha steg her og brukt helten av tøyen og sagt at året her ikke helt, at året kan kunne øyne mest og bla bla bla. To som maler og bla bla bla. Men det gjør det han slett ikke. Og Paulus, da han skriver til Timotheus her, som vi løser her i Johanne, han kallar det hinnar høyla av skrifter. Og så sier han alt skrifter given løybrøstere av gode. Det vil si at det som Timotheus hei lise og hørst og i synagogene som smadrangur alt sitt løyv, det var høyla av skrift. Men det var ikke alexandrisk skrell. Det var ikke alexandrisk, gnostisk, korruptera i handrit ur Alexandria, som Westcott og Horst endurlugga i 1891 og Jochen Church of England, som blev standardteksten som alla bibler atna til gjørda etter. Bibelen Jadal og Victor og Hera Trøndom, alla uroknaer. Det var ikke slukt satanist bras som det. Det var et ordentlig kopi av Guds åre. Av de masoretiske teksten. Og her det tvær streimar, tvær typer, til Ben Asher, til den korruptera i teksten, og Ben Chaim. Ben Hakim, eller Ben Chaim, teksten. Til den røyne masoretiske gamla testaments teksten. Brent av 1525 og 1530. Det var den teksten King James tog gjerne brukte, og alle reformatørene. Det var den teksten god gav reformatøren toja, ta i Bibelen ble først utgiven og prenta og brøyt ut alt Europa. God gav sånne folk først han ratta teksten. Og så stendte det i evangelion at en maur for så eie, og med en mens vau så kom en fudgjende og så i ilgris i middelen kvøyte. Og det var en fudgjende, ja. Og det den alexanderske teksten, til han som kom natta nå, en fudgjende kom og så i ilgris i middelen kvøyte. Så at jeg skiljer fullstendig at nærst ikke, jeg bruker ikke Bibelen Jadal og Victor som Guds år, slett iver høver aldøyles ikke. Jeg råkner King James, og vet, altså, ja, men jeg råkner henne som det som hun Jeg sier at hun Guds røyna var et år, og hun uiblåst. Og hun ikke endur uiblåst. Nei, hun uiblåst, hun stendur til ratta teksten. Hun ratt ut. Etter dem røyno og rødt og handryden og bæg i Gamla testamentet og nudja. Og til det som så har vi min hjärsta, til en sannføring i havet. Det noe som anden har båret meg vittnesbord om, så gjerne var 21-22 år. Jeg har vitat det i min hjärsta. Og til det som jeg ber jeg sier at det en 130 folk som er suttje, altså all video som jeg gjør, etter en tog så kommer det på 130, som flikva lengt opp, men lukka som Ewan sier, og et husmøte, eller hva det så det omlai 120-130. Jeg trykker til det som god hever i fargen tala til, og til den lutte stumperen som i fargen veit, at den ratta Bibelen, det King James. Det folk som veit det. Det fløyre som jeg har tåsa vi, fløyre stedene fra i fargen som kommer til med å si at det var som sannføring, det har vi det i Aravis. Og i Aravis, anden sagt om det. Og så finner det også en preg, for det kan vysast. Det kan vysast. Bæg vi samme bare bibler. Vi bibler, og det man gjøre. King James Bibelen ikke bare tidsen ut og leser luft.
Hon har handrit under sig. Och det röjnaste och bäst och är till röjnaste eller är till röjna och rätta hopen. Till här av en stentor. Till här av en stentor. Och vi såg in av henne standa så alla alltså reformationsbiblarna som kom fram, Luthers och bibel, gamla danska, gamla isländska, gamla polska, gamla franska, gamla danska och allt det här, alla samlar. Och där kunde samarbetas vid kvar göra. Men då pumpar ryser King James och pette. Tog hon ständer här men så är en finpussa, polera, innanför sig själva, avstämma och så vidare. God brukt tar fyraltrus högt lärt och tryggvande män där som arbetade på King James biblarna från 1604 till 1611. Tar öron av det på tjej och är till tar var fyraltrus män tjej och kvar en hope och tjej eller åtta hopen alltid. Och två dagar med en arbete gick iver. Och ta arbete var li och ta var bara nudge för det efter till sommer foto fra eller sommer kunde inte fullföra arbete alla tøyna. Och då fick anka lön för det. Ta var olämpligt. Men tar det kongliga värje och kongliga signing ut som det gör då, men tar arbete inte för lön. Halleluja. Nej, jag hade det är visst till helt fantastiskt. Det är en stor gåva att det ska bära till. Alltså, hur det blir att jag har finnit 9600 bibler plantade och jag kan byta där ut outköpes och kvann eller på kvann postkasse i färgen. Alltså 9600 till hälften av landet någon. Och nästa för får 9000 cirka. 9000. Ja, alltså tala om 8000 till tar det var själv googla på varje och funnit det var till är det 8000 husarhalt, eller 8000 postkassar i färgen. Så att men jag hållt jag vet att har pränta ösne kvalitetsbibler att jag färdig spyrja där om det skulle göra kanske en 100 eller ett annat goda bibler och så betalar jag bara för det. Och så då det så här var det här präntplatten när det här kan ta ganska kunde pränta oss in det mer och bara gå med det utan att binda det in. Och så kan det att det här sådana bio mer vis det vill ta tog. Men annars så kan man fortsätta vis ner och göra det som det vill görs har från början ja. Från 2012 oktober 12 från oktober 12 till januari och 14 blev 20,000 nya testamenter bytt ut. Kring alla färger. Och i kvann påskas och i färgen. Utan störredömen och kalsötne och svunne och mygenes och fukle. Men ärastan. Men ta Bibeln kom, ta färger ut i kalsötna. Och där 5 bygdnar här, där finns gåsne. Det förde i rum här vid Sam. Halleluja. Och jag ska säga där att det är öliga sträve och tar man det bort från det så huxar man om det man minns det vi grå och skräck som man säger av gång danskon grå och skräck hur kan det alltså fält för fält vi en vattnavåkne till nästa påskassa till nästa påskassa jag vet inte man gör bara synd sen. Man fyller sig bilen vid en 15 ästjon och så packar man den här badnavåknen samman vid en kassan här framan och så det man så oljekläder och gummistövlarna och mätpackan te och kannorna och ditten datten så får man det. Alltså kvann lejer det och kanske 8 mitt i vik ösne så länge att husen det tekur. Och så stöter man sig stunder vid att lust att gå och tala med man gånger allt möjligt. Alla möjliga gå och tala. Jag lust efter alla möjliga. Spurgeon och forskjellige, det är faktiskt särskilt det baptistaprätkomennene som är lust efter tog att ta bruk av King James. Det tar som här
vitan og sannføring og sin hjärsta. King James Bibeln till natta. Och så det tar som brukar henne som stålig på och som är full styrka mot hjärsta och mäta med och just ner då. Men Øystein til David Wilkerson, han brukte Øystein King James, ångære, det hørte han ångære brukære. Kanskje ångte i forsen. Ja, her det flere som glider og i øyne tog, men som fra alle så kom der etter. Ja. Halleluja. Halleluja. Så det ta jeg ferdig gengande og have lust etter, du vet, velge meg en playlist, du vet, hæsatalene, kanske i 4-5 timmar så kör det bara så gänge bara. Och så bara glömmer man tog just det alltså du vet. Och man faktiskt kommer hem att man är deja trött och likamliga allt i benen och allt det där. Men man kommer så fyra sig att till nästa fel. Och man restas det är också man säger. Och man dricker ur anne av vännen. Man dricker ur anne andläsa. Og egene lusna, man eter av hundakskøkene. Man eter av hundakskøkene, som Jonathan gjørte, og hans er lusna. Og til nekver som vil drepe øyn, til nekver saular som hittar etter øyn, og vi svøkun, svarstun, reion, stinkant i eion, til nekver gamle menn som heter med. Jeg tar til ja. Herren skal nok sutja tildikkere og jeg gjør det her bare opp til han, altså. Og jeg vet at menn har vært øvund og illvilja og alt det der, og så heldur man seg bare vekk fra dem, altså. Man bare nå, den her, etter hånden du vel sutja, kjenna typen her, altså. Jeg sutja en egna brai, og høyre hver en tøvnalei en personer tåsa vi med, bare til han åpna munnen, bare han sier hei, altså. Så høyre jeg føler, og stavlig på at det som jeg føler, at hæsten er velvilligere mot der, hæsten er illvilligere mot der. Ok, han er illvilligere mot meg. Ok, så trekker vi bare, og tåser bare løyde, eller bare åtje vi handan her, og handan her, og handan her, og handan her. Det gjør jeg bare. Ja. Åtlandar sted skal man også ansa seg og være sitt hjärsta og styre undan strøye og sånne ka. Jeg har ångan ahua og i personlig strøye og nekran, men det er øyla godt kunna prætika og kundgjera. Så Jesus sendte sina lærersvann ut av prætika. Han sendte oss ut av diskutera og argumentera og diskutera atter og fram opp og nyer i røvrikir. Han er lærstor og tar fink og glede bådskapen, tar fjord ut og søtt og prætika og vendi til at kongadøm himmels er vi hånd. Kongadøm himmels er vi håndena. Halleluja. Ja. Og så det her kanskje at min prætikan også til at man tåser sånn Bibelna. Jeg vet vel at det er som sier, du vet, ta Jehova vittne komme av horna, så sier det, vi er kommet for å tale med deg om Bibelen. De kommer til å ta Bibelna, og de vil stjæle alle bibeltrykk fra der. Jeg vil ikke stjæle noen bibeltrykk fra nøkron. Og jeg vil gjøre der fasta bibeltrykk, men jeg vil gjøre der rødt og røyne bibelene er trykk for. Ikke bare trykk for, men øya. Øya er at lese. Og det er så underlig skal si der til at jeg tåser vi østene nøyfrelste menn, en mann som ble frelst trist, ikke et år siden han kom til herren. Han er omvendt som helt unger, men så var fra herren og negvar, men er nå kommet atter. Og brukar først King James, og han sier til at han ikke trobler ikke å lese han. Altså hun grøy, åpen, at du leser bare år for år, setning for setning, og han skilder. Lika vel, hvis ikke bedre enn Bibelen ikke alle Victor. Og jeg vet det vel.
Jeg vet det vel. Til en spurning om hjertale, til en spurning om hvordan du kommer etter, og til en spurning om du er lærer og viljer. Er du viljer av å være lærter av Guds anta? Eller er du stolt og herrer og sitter bare og kritiserer? Gjør du det, så får du ikke. Så får alt for å bo der. Framvidt her. Men er du åpen og eimjuker og bleiter og kommer her, herre, hva sier du? Takk for det år. Og han skriver meg et SMS og hva det godt det her å ta røyne bøyblene nå i hesten døven. Som tøyen nå at her finnes det røyne rødt og bøyblene før skolen. Hoksa der til. Halleluja. Og det må jeg si til bare at høyre til fra omkring øynstøkken. Bare høyre til fra omkring til som jeg har lyst til meg, til vet at jeg sier fra byrjan at jeg gjør det til først og fremst for meg sjølvan, og jeg gjør det øysene om det så bare for tortjoføringer, så gjør det likevel. Tror jeg at grunden til at jeg gjør det ikke noe som jeg selv har funnet på. Jeg avgjør det ikke ved meg selv, jeg halte jeg for at jeg på Bibelen. Men det var noe som god gav meg. Jeg har ikke sett 4 og 6 timer hver dag og 14 år til stortleggere. Så jeg har funnet på det. Eller til at jeg vant med å få først raus, eller annen kors raus, eller pening, eller noe som helst på skjortøy. Ikke inn i eia. Og jeg vil fullstendig ignorere over. Altså totalt. Altså til kristne avviser, kristne blø og kristne utdragsstøyer her i fargen som ikke har nevnt med vi øynen året enn. Nye testamentet kom ut, og Bibelen kom ut, og tar det av finnkjana. Nesvøk fikk 3 eller 5 kopier i postkassan. Ikke at de skriver noe, ikke en gang en stoppa. Tar de ikke skriva føreska King James Bibelen og i tro på han nekrantøy. Og det kommer til helst å gjøre. Tar reiast med som pesten, og det må de bare gjøre. Og skiljer vel kvøy. Tar bankarott. Tar bankarott. Tar lykka bankarott som kyrkjan Kyrkjan totalt bankarott. Fullstendig bankarott. Men jeg har omgang sagt det at ungen kyrkja i fargen tilhører Jesus, eller at ungen folk som sitter her tilhører Jesus. Det gjør det. De som og frelst, og de limer i Jesus Kristi kyrkja. Jeg har bare hva skal man sige? Jeg undrest bare iver til at det skulle frelst folk genga og i kyrkju tja falsboende preston og halda seg gjøre gode tjenasto til gjøre ikke gode tjenasto vi tog. Det gjør det ikke. Til styrkja det falska. Til styrkja ta det som ikke gjør gode. Til styrkja fudgendan som kommer inn og så elgrese og kvøyte og hjørna og i middelen kvøyte. Hva er Paulus gjørst hvis han kom her? Han i prætika og han tidsi folk at trætsar som hadde rattat trygg og så har jeg møtst vid tøymon og han skilt av falska fra. Han ikke ferdig å øyna seg vid alt og valsikta alt. Men han prætika sannløykan. Og han blekka falsklærere ut og han blekka bersendige personer ut som ikke ville vente Han gjørst akkurat som det stendt skriva og i brøvene. Akkurat. Jeg kører at han vanta ur kyrkjen og bla bla bla. Det som levde i håret og så videre. Ja. Halleluja. Herren gav meg et sera godt år. Han gav meg et så rævlig godt år atter i fyrra kvalitet. Han tar styrste meg
Det etablerar med vad du I have ett kall djupt in min anda till att Jeremia kall som god gammal nu under Shealfhems en affärerna. Och i missionshus någon. Han gav mig det här och till sitter vimmar och han det kommer åter till mun och att Lukas som god sagt Jeremia att profetera över allt landet. Och i möte prinsen mötte kongen, mötte prästen, mötte alla landen och han gjorde han till en vudgerdan mur, en kopar mur mot alla fatchen. Det skulle bärgas mot honom, men det skulle inte sigra honom. Det är det som jag har i Uymar. Jag har det här i Uymar. God har alltså givet mig en styrke, men det är inte en styrke som är bara öj i mig själv, och nu kan jag lyda att styrkerna, jag öjer det här, oi gode. Det som du øyer fra gode, ta øyer du oi honom. Ta øyer du oi honom. Du fikst det årsaka av at du er i Kristi, og du øyer det bare i Kristi. Det er han som gav mannen gaver. Ta han for opp, han gav mannen gaver. Og han gav okkur sommar apostlar, profeter, lærere, profeter og hyrer. Efesus 4. Men hekk, Jeremia 15. Jeremia 15, lät man läsa 16. Jeremia 15, 16. Tøyni år, thy words, flirtel, årene sjálv. Tøyni år var funnen, var vi et. Thy words were found, og at deg. Og tøyt år var mer frøy og fagna vår hjertamunds. Ty at jeg kallar vi navnet tøynun, og Herre god herligana. Du kallar av god, det hånden du fylgjer, så lykka mykje for en oppvakning og hver og om det mange som takker med det der, eller flertall vrekade, det brøyder han ikke. Og til det som jeg har rønt i min løyve, finner jeg rønt. Jeg hadde med at Herren, altså, han min kjelta, Jesus min kjelta. Da jeg kommer til Guds, så det ui djøknon Jesus. Point til han, jeg fer ikke til nekran pastor, eller prest, eller bisp, eller prætikoman, eller nekran som helst, jeg akkurat til Jesus. Og det som han vil si mer, det har vi ui hans herre bøk. Jeg tåser vi han tåser vi med. Til altså, hvordan jeg har det, jeg håper du har det på samme måte. Ja, så det vers 19 til 21, til det særlige, og det kom til mun ta, her sofen i fyrrekvalden. Tessvekna, sva sier Herren, du vendi attur, ta vil jeg føra til attur, og du skal standa framme fyrir mer, og du tætje fram hitt dyrabæra fra hinn ringa, skal du vera som mor moin. Læt tør venda attur et tær, men vend ikkje tu attur et tøymon. Så at Jeremia var, han fikk så rævlig motstøv, og han var så rævlig ætsøktur, og han hei bare øyn som fyllte seg til å være Baruk. Men Jeremia tant i herran og ut og inn, og landet var herda og frafadle, men han kjente Herren. Han hørte fra Herren. Han fylte Herren. Og han, Jeremia, her i den samme kapitlen, han har gjevet opp. Til det som han sier her i vers 20, i samme kapittel, han sier, «Eia med mor moin, at du har født med, og en mann av strøye og en trettnavar mann, for at lære gjørende. Jeg har kvørst land ut på fælløyo, Etle hava menn land til moinu på fjalløyu. Tau bannar kvør og øyn torra med. Sagt du? Og ærastan så bannar Jeremia som føringar det. Og han sier, eia med maur moin at du er født med. Altså, det var lukka fratt at det slett ikke var føtter. Så sånn hei Jeremia da. Han var møtfattelen, og han gavst i øyna tøy at tala.
Och det är ofta kommer upp i mer vad det att gästnevisen här att försträva. Du går bara hem och talar och okej, du är gott nog hårt men hur är det? Hur lustar dig? Men så har vi hur att vad ska bara ge upp. Men så kommer det framåt så bränner det i mig. Jag kan inte tia. Och jag får jag ta kattlig attor. Nej, jag måste tossa, jag måste tala. Och så klarar jag ganska tia i ögonen till 2 dagar. Och så bräster det ur mig. Jag må. I simpelt en må. Och så tossar jag attor. Halleluja. Ja. Og jeg føler en lugan og en rønsan og en styrke uitui at åpna munnen at tala Guds ord. Jeg føler at det kommer i meg, det vedler opp i meg, og jeg føler meg ganske liggande trøttan, men andalega forfruska igjen. Andalega endur luga igjen av at tala Guds ord. Halleluja. Og vi sier Herren vi Jeremia, han ber han vända atter, det vill säga komma atter till här, djeva Herren atter sitt hjärta, djeva Herren sig själva atter, vända atter till Herren, och stanna framför honom, det vill säga narskast honom, stilla sig framför honom. Och om du tekur, ta döra bara fra henne ringa, skil fra, det som virist lute, skil ta fra, ikke blandat upp i hatt, ikke tåsa for nek, annor ting enn bara bort Guds ord. Tåsa Guds ord til det som du har kallat over til, prætika til, profetera til om man er i falskje. Til her og i salvelse fløyer, til her og i løyve til her til styrke røynsa Guds folk, til det som du har bruk for det, til det som du har bruk for det. Skil at det skramble herfra og tåsa Guds ord. Ta skal du være mormoen, sier du? Hvordan du mor Herrens til å tale hans ord, til å tale for han, til å tale rett for han, ikke bare hva som helst. Og så sier han, let tarvende atter et her. Tar som bergest møter. Statt du bare stinner, vis du bare tarven til at du er avvigeligur. Tar vite hva du stendur, tar heta det, tar ikke etter svørste neion, tar bektala det under av forstovnen og under nere i fjørene og i tunen og i fjøsen og kværvøyde og i misjonshus tjattlaren og ditten datten tar bektala det kallar det svekan ditten datten det tar som svekker det bara trutje balkar og i mot til støvna som man i mot til frafall i fyrjon i mot til Sodom og andan som skåla inn som så alvorligt til vitskos alvorligt det til trutje flokkar til de som bæra til de som falla fyrir og fylgja du så det de som fyrir friskilt sier anki men du i møte du men anki veit at møte du men de bæra passa på seg egna skinn og så ferdig at som kærløyga det det eneste det tås om når vi skulle elska det gå og heta det illa og det gjør det slett ikke og det vet at det er det gjør du kan ikke elska det gå og elska det illa eller du kan ikke bare si at vi standa vi familjerna og samlas nere framfor tinghuset som det gjør det 2015 20. august 2015 jeg var her også sikkert noen komedia Nå, man kan ikke, du måste også si at det videre med oss nær, det er anstidgeligt, det er dundrande sint, og tid som fylkjas nær og blastempla det her, tid som atla gautekka det her, tid gjør det til satansbøtt. Eller til vise at det er satansbøtt, og at det kommer vidt omkant til å gjøre. Det må man sige. Det må man sige. Og så den tredje flokken er så han som kommer ut og sier det. Det fyrlighet som så sanneløsende og imot i hæsson. Og det skulle du alt vite. Her stand jeg, her fer jeg stand, og her har vi steg, her fer jeg stand alt du. Tenk det av livet til klotte. Som ikke vil si noe som helst.
Vend ikke to atter et tøymon, vers 20, og jeg vil gjøre til det som falskje til en gyrdan messingmur, og tar skulle bergast i møtet der, men tar skulle ikke hava ivervå i møtet her, det vitt her til at frelsa det og a bjarga det her, sier Herren. Og jeg vil bjarga det her ut ur hånd hinna vanto, og jeg vil endeløsa det ut ur hånd hinna rævlio. Halleluja. Og så det også vi sera tungt kjammer, ikke til å si, 4. desember i fjør, så døye konan kjammer. Det var ikke latt, og til talda kanskje til at jeg sterk i tål i alt. Nei, jeg bløy og jeg syrkje og gråte dagliga i vidt her. Men det noe som krekve. Men Herren veit. Så at det tekker også på øyn, og så, men så sier Herren ved meg, ok, du føler deg sin strev jeg viser til et annet på nå, men takk så han den her, at det altså, gamle diktafonene som du kjøpte i Tyskland i 2009, september var det, 20. september 2009, da får EU tonn i Sorum marsje inn i Tyskland, og her fann jeg en diktafon i en større anlig her. Herren sier at du skulle kjøpe meg her. Så jeg smekker til en sånn i tøyndafaks diktafon. Fyrsta floks. Jeremia 8, 16-18. Katlan Jeremia, og det var også Katlan Moin. Hikk. Du tess vegna gir opp lendartøynar og røyste, og tala inn at tøymon alt som avbjøt her. Vær ikke møtfallen i fyrtar anlitun, at ikke fjanskje det framme fyrtøymon. Vær ikke møtfallen i fyrtar anlitun. Det det som tått seg om, hvis anlitning av falskje. Jeg sier, du hver køyrande, og så sarst du en mann, du kjenner han vel, du har familie ved han, ditten datten, så hikker du, og du sarst, hva var dette for eier? Altså, hva er det for nekka? Hva er det for nekka? Ja, jeg vet akkurat. Jeg vet sannløygan til bons, og jeg har tidsstøv, og jeg fløyt familie og heimen, og alt til høyla fra adelsett. Du kan ha det så godt. Skal ikke omtikkere kaffe. Jeg vil ikke kjepter for nekka som helst. Først ikke høyur, eller raus, eller pening, eller livs. Eller livs. Til livsramarsje. Jeg skal tala sannløygan i dette bersintia frafallna Sodom og reivrenda pakk inntil Jesus kommer atter. Det kan du bare finne det i til å skruppe av. Vers 18. Tu jeg så jeg har gjørst til henda det til en vudgjerdans det. Hette kallar Jeremia. Og så er det å ta Jeremia gløyer, så gjør Herren honom atter samme lyfte. Jeg vil gjøre til en gyrdan messingmur til en sterskare. Her skriver han av vudgjerdans det, men han sier møyre her til Jeremia 18. Og en av jattensolo og messingsolor. Og i møte i alle landene, så er det, du skal stande i møte. Du skal stande i møte, særlig og i følge. Følger er som Israel vær. Israel og Jeremia døven har kjent og fyllt herren ved hjertet kanskje, og gjennom stått av tog, men så av navnet, og i alder kanskje av Jeremia tog. Da har du fyllt herren kanskje 400 år ta. Og førjar skulle øydes for å ha kjent og fyllt og haft Israels god som sin god og i 1000 år. Og nå gløyer falskje ferdig ut i Sotomo. Og undan tøymon gonger høtte og i tykkara falka kyrkjo. Som jeg sier der, hever en annan gledebåskap, tar både kun sakramenter til frelso, og de jo ikke frelst av sånn her forbann av sakramenten. Ja, de jo forbann, at de løyvder av katolske kyrkene.
Ikke sakramentet frelser, ikke et øyneste, ikke menneske, og ikke nærkant kjørste. Du skal, altså, Jesus skal bygge personlig uten hjärsta. Ta ikke ved døp på mening. Ja, sakramentalistisk kristendom en falsk kristendom, og han ved tvøyfalt forbannelse i seg, og tar prester som boer til han. Der her var Jesu Kristi år, og i Galaterbrevet 8:8-9, som Paulus skriver, tar vi banneier. Men det er ikke alt folkekirken som her. Så her nekrer, 4-5, frelster evangeliske prester, som fra en talerstål og en folkekirken kunne på ratta bådskapen her, til sann evangeliet. Ja. Men båda tøyr sakramentalisme til frelso, øysene, så tjener der herren og Baal. Sakramentalisme Baals religion. Det ikke kristne hva gjøre. Paulus sier at Kristus sendte han ikke ut at døypa, men at boa glede bådskapen. Fyrir at kraft Krist eller år Krist ikke bare skulle være et øyte. Annars var det bare et øyte. Først ut bare og bare døyper. Og sier faktisk at de skulle trykva av døps nøyene og standa og gjotta til. Det slett iver hørsplanta i Kristi. Iver høver ikke. 4 Korinter 8:16. Til at Kristus sendte meg ikke at døypa, men at prætika gledebådskapen. Ikke vi åra visdomme, at ikke Kristi krossur skulle være gjørdur av ångare virkne. Han var ikke en høgt lærdur oratoriskur flakrare. En oratoriskur flakrare filosofer, som du sarst, fløyrtallige av folkekirkepresten og Ero. Og ta med damer, ødlun, ta gilt og medreglene, vi skulle gjøre øren som vi ikke at det gjør okkon. Men ta året skilder skjalt en buddhist, eller hvert menneske gjør skilder det. Men det er ikke alt som å si. Og det er slett ikke gledebådskaperen. Jeg behøver ikke. Men Jesus sier det. Men det er ikke gledebådskapen for det. Så Kristus sendte Paulus ikke ut av døypa, men av prætika. Og han sier så på en han var, for at ikke Kristi kross skulle være gjørt av ångare virkene. Hvis han førde ut bare og livreie, og bare døypte, så var Kristi krossur gjørdur av ångare virkene. Gagnar ångon. Det gagnar hvis du høyrer krossar evangeliet ratt, boa, som det vil gjørt av evangeliske møten, og du vil sette på valg, og Guds ande kallar, og du først har en mulighet at gjøre respons, at vise, at trakka fram, at bekjenne det, og således genge inn, vite at du trust og jottar ved munnen, så snart du flutter. Det det två lier ut i. Det trykva av hjertan av gode vakt og bjess fra deion, og jotta vid til munnen til næra Jesus. Og Paulus skriver til Timotheus til at han virkjent en gaua jotting framfor mange vittnen. Og Paulus vært her og lært Timotheus opp. Nå var Paulus for en vujere, og Timotheus var en unge mævur. Så hette vi vært Timotheus var kommet til trygg som unge mævur. Og i samkommen har han jotta seg her, for mange vittnen. Halleluja. Ja.
Det var en kona, en skåpenarkona som bo i Vestmanna. Hon var blivit frälst. Kvär det var hon var trofast och kyrkogängare. Hon var inte skåpenarkona, hon var nog skala alltid. Men bo i skåpen och ta hon var frälst så hon gick alltid i kyrkjen, så röste hon sig upp och i kyrkjene. Men det var högnan och lött och säger hon vill ha vittnesbord och hon bär fram sin frälse vittnesbord. Och bla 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 och att han hade sagt vi henne att det var inte välkommen här. Att det skulle man inte här. Och så säger hon så var det hette långt känner hem. Inte långt känner hem. Så hon inte kunde röra sig upp och ärlägga en stort han vittnesbord i kyrkan så håller hon inte hem mer. Ger tuta samma. Hvis du nøyer det til å sitte under en Sodom og bådskapet, alla boa bådskapet, tålsemes bådskapet, og ta røyna gass og opp ur helvetes vans, som du varst totalt lengt ute, og ikke over Kristus agera. Hvis du sitter her, så styrker du kyrkju Baals i fargen, skamma deg av. Din frafallende drumpor du erst. Hatta lukten vi den gamla profeten som ta en profeter kom, var det Juda han kom och profetera i mot konjo och Herren har sagt han skulle vända atter och inte äta och färra atter och en ära loj än han kom och så kom en äldre profeter här och smigra i fyren och lej och fick bjöa in och så Herren har talat om in och att du kan ska äta kom och fata bla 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 och den gamle mäveren vittlöjdet han unga. Da skal ikke slett ikke om. Jeg kaster heldur mye opp i ansiktet av atikon, til gamle hundar. Skammer deg av. Du angar respekt for deg. Ikke, det er ikke respekten av verder, hvis det er på andavatan. Men det kunne godt brøyda deg. Vers 18 after. Tu soi av just i henda der til en vudgjerdans der, og en av jaten solo, og messing murar med ötlen landen. Med ötlen landen. Med kongen av Jota, med tingfalsen, med prinsen tess, lagtingsfalsen, til tingklimen og tøymen her, med presten tess, presten, og med falske landsens. Og tar skulle bergast med det der, men tar skulle ikke ha ivervar med det der, til det er vitt der, sier Herren til å bjerga der. At det er det samme. Så at du tar Jeremia gløyra sin tur, så kommer Herren til han sier, og ber han rønsa, og komme atter. Det er alltid så at Herren djever terneka. Du er ikke spela nekka som du ikke erst. Som du ikke finner. Du måste röra dig innanför det som Herren utgivet der. Her fløyer tutt salvelse. Men vi er öll kallar til å boa og vittna. Boa evangeliet og vittna. Men vi kunne ha løsender imsar tjenester. Imsar tjenester. Er ikke sånn at det stendur. Men anden er i samme. 4:12. Jo, det gjør. 4:12. 4. Nu, det er jo imesløykar av gavun, men hin samme i anden. Imesløykar av gavun. Det er den gavan god djevert her. Det er en tjeneste, det er salvelse, det er nekka som du fast. Og det måst du elske over et trofastur møte. Jeg fikk slett ikke det som jeg fikk ikke det. Jeg skal si det, jeg fikk ikke det som jeg yngste meg. Tjenastan jeg har vi haft siden 2003 er ikke til hun er ikke mer bønt i møte, hun er bøye mer i møte.
Jag också aldrig att jag för att sitta i första år och tog jag Bibeln och tala efter min egna stovgalv och från min egna soffa och en telefon och en diktafon. Det också jag aldrig. Jag drömde om andra ting. Och andra ting som jag har smakkat och som jag smakkat först. Att jag skulle bli helt stora, men det blev det inte. Men jag är glad för att Herren ger oss ofta det som så att det kostar oss. Och så att våra egna blir lite, att vi må och bödja oss och ger oss iver, så att det är hans vilje som räver. Så är det. Efesus 4, 8. Efesus 4, 8. Kvers vägna han säger, tar han stå upp till hattar, låt han fängaskap till fänga och gav mannen gavor. Till dessa gavorna här, till det som du öjer i andan. Till det som jag fick i min anda, ta i god gammal Katlan Jeremia och i min anda. Jag känner att det här. Jag känner en utrustning och jag sån här. Tryck det till öj. Och så helt det här, ja men du kan helt det vera. Jag kunna sitta och fluncha alla kristendomar, alla kristenhöjderna är för att du nägten stå. Ja, annarkort har vi rätt eller inte. Annarkort har vi tås av sannlökan, eller och i stand och i rankon. Stand och i rankon, så sannför mig. Är det sagt som jag har sagt, så har vi talat för god. Och jag vet att det är sagt som jag har sagt. Jag vet att støvan helt forkastelig i vargen. Og at det evangeliskt frelst og folkene skulle gautäcka det og nikka til det og sette seg under båanene æversner Baals, Satans, prestunnen. Det gonger i mot forstand. Det er ikke Guds tjeneste, det er Satans tjeneste. Skammet du kunne som gjør det. Ja, men hva annet kunne vit? Tid kunne saunast saman og utykkare egnu stovun, fa kona tjadara beka ballar, kjeip oina flasku av ribenasaft, tid hava breibrauding, tid lesa Guds år, tid bia saman, tid døyla tekra tørver og loingar og vittnesborer saman, tid bia saman, tid bia fyrir kvarin øren saman, og tid hava møti på havan annan til 2 timmar, etla mor, etla minne. Du kan ha ett ena från veckorna, 2 från veckorna, 2 från månaden, eller ena från månaden, akkurat som du vill. Det är fröj. Men problemet är att det är för ganta i av prästaskapet. Det är för ganta i tröllbunden av prästaskapet. Och det går att till Rom, och inte Kristus att göra. Jesus Kristus ikke iver bispagær. Bispor styrer ikke Jesus Kristus likam i fargen. Han styrer likam antikristus i fargen. Kristus styrer søgn likam i fargen. Og det finnes i Babsasalen, Pinsasalon, Missionshuson, Møgnjølshuson og omkron Falkakirkjon i fargen. Til Jesus Kristi likam. Det utanfyr bispagær. En bispor som var signar og livrar fyrir sammøraskapet og vojing av reivaron, han en forbanna vår sviga profeter. En satans prestor tverstor og i jøgn, og han ved tvøyfall forbannelse i møte seg ur Guds åre. Det hever han. Og det var atler som boa sakramentalismo. Falskje ver ikke flest av døy. Du har ångan si at det vår flest av døy. Ikke øyntan øynast øyn. Og skulle du sagt det, så hei det vært falskt. Det er vært som øyt. Jeg sånn her, som du sagt i katolisismen, at det er sånn Marie og tala og sånn akka.
Man hör sån snedig ting som folk säger sig ha uppleva och ha hänt. Onkel drack ur en kärlek eller drack ur en av halka av vatten i kyrkan och han svimmar. Drar inte annan kantor. Till överskottskraft. Drar inte smöjder halka vatten. Det inte som heter halka vatten i Nya testamentet. Det gamla testamentets svass som inte vi verkligen att göra. På det flesta så vill du döpt ur kvar. Det allra bästa att du vill döpt bara i sjövnen. Jag blev döpt i sjövnen i ett land. Skite vatten. Fiskor och allt i flejt här. Kunde gå flöta lost där vid syna var. Det var inte särskilt att göra. Inte särskilt att göra. Komme och vakne och så inte sannlöka, så inte verlökan i egen försörjning. Ja, allvar till oss. Jag måste säga det. Så inte verlökan i egen. Till då fröj. Fröj? Det fröj i röten för. Jag tror inte att man inte var invastrar att runt näka traldons åk. Ikke tællinger om. Ikke? Halleluja. Begynner jeg blå glæver. Jeg var tungur om hjertet av Johanne. Men nå begynner jeg blå glæver. Under alt dette, Det Galaterbrev. Galaterbrev 5:8 stande fastir tess vegna og i fralsen hver vi Kristus hever gjørst okkon frujar. Og veri ikkje innvavdir attur vi traldøms åkjennom. Nå jeg var slett ikke vera innvavdir attur nega traldøms åk under prestaskapet og prestaskap og kyrkjan som kyrkjan frelser, hon frelser ikkje. Nekka samkommu høpi av nokons leie. Ikke samkommu høpi frelser. Nei, det Jesus Kristus sjálfur. Jesus Kristus sjálfur, du må sutja han som Peter sa i Matteus 16. Halleluja. Halleluja. Du ert Kristus, sonens livande gods. Sagt du. Matteus 16:13. Ta Jesus kom in i breddarna av Caesarea Filippi, spurte han lærersvennar skynar, sigande. Hvem sier menn at menneskjonen Og da satt og sommer sier at du Johannes døybaren, sommer Elias, og Jeremias, eller øyne av profeten. Han sier vi tar, men hver sier tid at Og som Petrus svarer og sier, du Kristus, sonerens livande gods. Så at han gjort, han har vært oppenbering til det som Jesus sier. Det ikke bare som Peter sier til han vet at han øyre sier det. Han sier at her er som egna frivilliga vilja til han ser det, han tror det. Han vet hvor Jesus er. Og Jesus svarer og sier vi han, vad signa var er til, Simon Barjavna, til at kjøtt og blå hever ikke oppenberet her til, men feir moin som er i himne. Halleluja. Takk og lov. Amen.